Hei, jeg heter Emily Fevang, jeg en filmskaper fra Norge. Jeg har nå studert film og TV i tre år ved Universitetet i Wales, og har gjennom de tre årene utviklet stilen min visuelt, men også måten jeg formidler en historie gjennom film. I det siste så har jeg begynt å interessere meg mer for dokumentarer, og har funnet tilbake til min interesse og lidenskap for det gjennom min siste film, Drømmen. Jeg merker kanskje at det, for jeg har jo hatt lyst til å drive med sang veldig lenge. Men så har jeg ventet ganske lenge før jeg la ut ting og på en måte promoterte meg selv da, fordi jeg var redd for hva andre kom til å syntes, eller for at ja, folk skulle synes at liksom, hvorfor gidder du det her, og du har null sjans, eller det er ikke noe vits, liksom, fordi, ja. Så jeg var jo på en måte veldig redd da, det tok ganske lang tid før jeg for eksempel la ut min første sangvideo. Jeg blir inspirert av dokumentarer som vekker følelser i meg og forteller personlige historier som betyr noe. Dokumentarer som Den siste reisen og Mannen uten penis er begge dokumentarer som har inspirert meg til å utforske sjangeren selv. Så plutselig så tar det og bare sparker meg bak knær, så jeg tryner jo da. Og så fortsetter han å sparke meg, så spytter han meg i ansiktet og bare står og kuker til meg. Og så gikk han da, bare når han tydeligvis var lei av å spytte på meg. De har begge produsert av norske TV-kanalen NRK, som også har gjort at en drøm for meg for fremtiden er å jobbe innen NRK. Noe av det jeg liker best ved dokumentarer er at man aldri vet akkurat hva som skal skje. Man kan ikke planlegge alt, og det er noe som trigger meg med det. Jeg vil gjerne kunne formidle folks personlige historier ut i verden og gjøre en forskjell på noen andre. Enten om man kjenner seg en selv, eller om man kan kjenne på gleden eller smerten til andre. Hvis jeg kan formidle en følelse sånn at seerne føler det samme som personene i dokumentaren, så har jeg fått det jeg ønsker. Og det var også det jeg prøvde å formidle i dokumentaren min, Drømmen. Drømmen handler om en jente som har en drøm om å kunne leve av å synge, og jeg ville formidle hennes ønske om å nå denne drømmen. Og hva hun føler når hun legger ut sangvideoer av seg selv i et land hvor det er litt vanskeligere å ha troen på seg selv da, enn i mange andre land. Men jeg tror du er litt redd for at du skal bli litt sånn, her er jeg og litt sånn. Mm. Jeg tror jeg er litt, det er ikke helt deg. Nei. Jeg vil helst liksom være sånn, kunne jeg si at du levde deg uten at noen ja, visste at det var men meg. Men det er jo typisk deg, for du ja. Kunne tenkt deg å synge inn på PC eller et eller annet, og så levde av det. Og så liksom ingen skulle visste hvem du var. Film er en fantastisk måte å kommunisere noe man har på hjertet ute i verden. Og dokumentar synes jeg er den perfekte sjangeren for nettopp dette. Du kan endre hvordan folk tenker om et spesifikt tema, eller vekke oppmerksomhet om temaer som mange andre ikke har tenkt på. Og det kan være med å gjøre en forskjell som betyr noe. Og det synes jeg er ganske fint. Helt siden jeg fikk låne pappas kamera som liten for første gang, så har jeg elsket å dokumentere ting som skjer rundt meg. Nå skal jeg filme andre kanin. Abrakadabra! Se nok med kanin. Da jeg fikk mitt første kamera som 11-åring, så har jeg alltid filmet ferier og skoleturer som jeg har redigert sammen etterpå.
Og vennene mine pleide også å stille opp som skuespillere hjemme på barnerommet mitt. Og så filmet jeg dem og laget korte filmer av dem. Jeg ikke så veldig glad å være foran kamera selv, så jeg har alltid vært avhengig av å filme folkene rundt meg. Interessen for film kom definitivt fra faren min, som alltid har filmet hjemmevideoer og ferievideoer siden jeg ble født. Sagana som senker, dømmer på vår far. Da jeg ble eldre og begynte å mislike å være foran kamera, så ønsket jeg meg mitt eget kamera. Jeg pleide å sitte bak pappa på kontoret hans da han redigerte filmene sine, og lærte meg det grunnleggende innen redigering gjennom han. Så da jeg fikk mitt eget kamera, så begynte jeg å lage mine egne filmer. Gjennom disse 3 årene på universitetet så har jeg lært utrolig mye om meg selv som filmskaper, men også meg selv som person. Jeg vet hvilken rolle jeg passer til i et filmcrew, og jeg vet også hvilken retning jeg ønsker å gå etter universitetet. Da vil jeg flytte tilbake til Norge og ta alle mulighetene jeg får innen film- og TV-bransjen, og deretter satse fullt på TV og dokumentarer. I don't care, cause I've never been so high. Follow me to the dark, let me take you past the sidelights. You can see the world you brought.